Vi kunne selvfølgelig holdt praten gående her i timesvis, men dette programmet handler ikke om oss tre. Vi skal nemlig slippe inn dagens gjest. Han er en ordentlig superstjerne av internasjonal kvalitet. Ta vel imot Bård Urheim Ylvisåker! Yeah! Hold til kammes! En klem, det var hyggelig. Kommer helt ut sånn. Hei, hei. Hei, Bård. Hei, hei. Hils på Nils. Vi har like klem. Hils på Nils, jeg klemmer alt. Ja, blått er greit, eller? Ja, er ikke det fint, da? Mm. Guttefarge. For, du har valgt rødt, som selvfølgelig er jentefargen. Jentefarge. Du, har du det bra eller dårlig? Jeg har det veldig bra. Det er alt du har å si om den saken. Ja, nei, jeg kan si mer. Jeg tenkte på det nettopp, at jeg har ingen grunn til å klage. Så det er litt kjipt, egentlig. Men hva er det som er bra? Det er et sånt PK-svar også. Ingen grunn til å klage, men noe... Ja. Politisk korrekt. Noe å klage over. Ja, jo, det har jeg jo, men det er så smått at det er ikke noe grunn. Nei, jeg har det fint. Jeg har jo sunne barn og to hunder som er helt ok. En som er hjerneskadet. Hund, altså. Er det sånn? Men det er ikke et problem for meg. Og så har jeg jo jobb og... Kone? Kone har jeg, og hun er grei. Og... Ja. Hun er ikke hjerneskadet. Nei, hun er ganske kvikk. Du, hjerneskadet, hun er bare kort. Bare for hva... Et tipp av surstoffmangel. Den korte versjonen er at vi fikk en hund fra oppdretter. Var kjempefin. Stod i kontakten. Den må stilles ut. Og så måtte vi det, og det var skikkelig drit, for vi liker ikke å stille ut hunder. Og så vant den alt mulig. Og så tenkte vi, shit, men nå gidder ikke vi ikke stille den ut mer, for vi har oppfylt kontrakten. Okay. Skulle vi ha en ny hund, tror vi fikk andre sortering. Men det var fra samme oppdretter, da. Så da fikk jo vi en... Men hvordan merker du at den er hjerneskadet? Nei, for det første er den litt mindre enn det den optimalt burde være. Og så er tennene litt sånn i mange retninger. Og så har han noe problem med leddene, så altså skålene de går litt sånn inn og ut. Og så er han generelt dum og vanskelig. Ja. Litt sånn tom i blikket. Men du, før vi går videre da, liker du best å bli kalt Bård eller Vegard? Hva skal jeg gå for? Kan vi få inn en smekke? Det var såpass bra spørsmål at jeg, alle mine primære funksjoner slutter. Jeg har også bæsjet meg ut. Det spiller ingen rolle. Nei, du, jeg liker jo best å bli kalt Bård. Da går vi for Bård. Det er sånn 50-50 på gaten. Så er det, Men du er jo da, nå er du brennaktuell med absolutt ingenting. Hva synes du om å være i den fasen? Det er sånn, for min del er det jo veldig deilig det å jobbe uten eksponering. Det er jo den beste form for jobb. Som betyr at vi jobber jo nå, selv om vi ikke er på. Hva jobber du med? Du, vi har jo lenge hatt et slags talkshow. Og det er helt kult det, men... Dere har fortsatt det nå, uten eksponering. Altså, nei, ja, men bare for familie og venner. Nei, men vi har holdt på i 5 år. Ja. Og vi er egentlig ikke typene som holder på med et talkshow i 5 år. Så vi prøver å lage nye ting da. Så hvis du ser oss komme på med talkshow om et år, da har vi feilet. Nettopp. Kommer vi på med noe annet, så har vi lykkes med det. Men hvis man, ja, for hvis man da har hatt talkshow en stund, og så gjør noe annet, og så går tilbake og har nytt talkshow, det er da feiler man. Det verre enn det blir ikke. Nei, det blir ikke verre enn det, altså. Nei. Men dere, vi skal altså forflytte oss nå fra vårt eget kontinent og over til et helt annet. Så amenis du er, folkens. Yo, what's happening? Just hang loose, blood. I'm gonna catch you up on the rebound and the midside. Ja, som dere forstår, så skal vi over til USA, det amerikanske kontinent, som dere hørte da på jargongen. For du, Bård, du har jo gjort det som så mange drømmer om, nemlig å slå gjennom i USA. Du har det. Ja. Fantastisk! Du, det begynner jo å bli noen år siden The Fox gikk verden rundt, men da det roet seg, så fikk dere liksom, fikk internasjonalt management, fikk noen tilbud fra USA og greier, og hadde en sak. Se der, og der står det blant annet at dere var i gang med, i den saken står det at dere var i gang med et konkret TV-konsept i USA. Men jeg har ikke helt fått klarhet i hva skjedde, for det har ikke manifestert seg. Nei, det har jo det har delvis manifestert seg. Men dette er en sånn ting som er veldig vanskelig å snakke om, egentlig. For det høres jo ut som... det er vanskelig å komme godt ut av det. Men jeg skal ta deg med på eventyr. Ta deg med på en fantastisk reise. Nei, for det som skjedde var jo at vi ble kontaktet etter det, av mye forskjellig, og ble kontaktet av liksom Lionsgate, som var en stor aktør. Og hele den Hollywood-klisjeen med at du på en måte bare blir tvunget på masse mennesker som du bare ikke vil jobbe med i det hele tatt. Det ble bare fjernet fra... det vi ville lage da. Det var rett og slett et konkret tilbud om en tv-serie da? Ja da, og vi endte opp med å lage en pilot.
Det var helt absurd, og det var masse penger involvert, og det var store monster trucker som var kledd I revepels, og det var helt sånn... Er det sant? Og på det tidspunktet, da var vi allerede litt sånn over. Vi visste at dette her skal ikke vi lage. Men la oss gjøre det, og den finnes I et skrin et sted, den piloten, og... Er noe av det dårligste vi har laget. Er det sant? Men kunne ikke bare føye dere for å liksom please det amerikanske publikum, som sikkert vil ha det der, da? Jo, vi kunne det, men vi kom jo til den erkjennelsen som for så vidt for vår del var en god erkjennelse, da, at herregud, nå vi her, og vi her fordi vi har laget noe som vi lagde på Grünerløkka, ja. Med vårt eget, liksom, med vår egen gjeng. Og så merket vi, når vi var på de møtene der og snakket om de nye tingene, så var det ikke det folk syntes var kult å høre om. De ville jo se de videoene vi hadde laget. Mm. Og det jo helt absurd at vi skal, på grunn av en eller annen barndomsdrøm, sitte bort I LA og jobbe med folk du ikke vil jobbe med. Mm. Når du liksom kan jobbe her 20 minutter fra unger og familie, og faktisk lage noe som da blir vist I hele verden plutselig. Så det jo blitt sånn nå, heldigvis. Nå snakket jeg veldig mye. Nei, men det var poenget. Vi må jo trykke ut noen. Bare prat! Ja, ja, ja. Men det jo blitt sånn, heldigvis da, I 2017, at du kan jo lage noe her. Ja. Og hvis vi gjør noe spektakulært nå, så får jo hele verden se det. Mest sannsynlig så får ikke vi det til. Det har skjedd før. Det har skjedd. Ja, men jeg tenkte akkurat her. Jeg skjønner. Ja, men jeg har ikke gitt opp, jeg. Nei, du har ikke... Nei, det kan gå viralt. Jeg må spørre deg. Hvordan det å stå I det siste halvåret, når du vet at det ikke... Nei, først det jo litt sånn frustrasjon, for da har du fremdeles ambisjon om at du skal få det til. Men så når du slipper det da, og tenker at du bare... Du kan jo velge å avslutte det enten med sånn, I'm not fucking doing this, you pieces of shit. Men da plutselig blir den kontrakten jævlig vond å få I fjeset. Ja, så da må du bare stå og løpe ut og så la det fade away, og lage noe som såpass dårlig at ingen vil ha det. Så du gjorde det med vilje, rett og slett? Det, ja. Du kan ikke innrømme det? Jeg kan ikke innrømme det. Men, nei, vi leser det sånn. Ja. Ja. Men hva har du advokatet? Du står fritt til å tolke meg. Ja. Nei, bare det. Nå blir jeg litt sånn redd på deres vegne hvis du innrømmer at dere krasjer med vilje, og så kommer advokatene fra Hollywood, og de For de ser på dette programmet. Det ja, de gjør det, og det her går, legges jo på internett. Det sant. Ikke sant? Det godt poeng. Ikke sant? Det et godt poeng. Så endte opp med en pilot. Det var der stoppet. Det var der det kulminerte. Ja. Ja. Ikke det rart for broren din som faktisk pilot? Da blir det nært. Da kommer det veldig nært. Ja, Men er ikke dere begge? Du også pilot? Nei, jeg jo ikke pilot. Nei, men jeg har en lillebror som pilot også. Ja, Bjarte. Ja, han flyr helikopter, og så flyr han andre. Ja. Sånn yrkeshelikopter? Yrkeshelikopter. Altså, han jobber sånn da? Faghelikopter. Det kjempefarlig. Dødsfarlig. Gunnhild kritisk journalistikk. Ja. Ja. Jeg masterjournalistikk. Det det. Ja. Så bare pass til deg. Har du det? Har du det? Ja. Master? Har det faktisk. Er det sant? Fra London. Men jeg skal ikke slippe det helt igjennom, for når det først var sånn at dere skulle liksom få suksess I hele verden, I USA og sånn, skulle du ønske at det var under litt andre klesomstendigheter enn dette her? Jeg har et bilde her, tror jeg, vi kan se litt på det. Henter det liksom at når dere surrer rundt på sånne røde løper og litt sånne prominente settinger, at det var litt lett å glemme hva man hadde på seg? Altså for å være helt ærlig da, så hvis man noen gang skal stå foran en sånn EMA-vegg, så det sånn jeg har lyst til å stå foran en EMA. Det det! Ja, det synes jeg det jo det man vil. Det finnes jo bilder av oss foran sikkert samme veggen I skinnjakke, det synes jeg mye døller. Synes du det? Ja, dette jo noe I hvert fall. Men hvilke kjendiser møtte dere I dette kostymet? Dette jo på EMA, som da European Music Awards I Amsterdam. Amsterdam? Og det var ganske gøy, fordi at der... Det som fordelen med de der, det at du kan bare... Vi køddet mye med det, unzip your stardom, som det ble sagt I et intervju. Fordi at det... Når vi tok av oss de greiene, så var jo vi bare teknisk personell. Vi for de folk flest. Og vi satt jo bak der og følte oss litt sånn, har vi noe her å gjøre, liksom? Og Ariana Grande satt der borte, og Katy Perry satt der, og så tok vi på oss de der. Og husker liksom sånn... Et sekund etter vi tok de på, gjorde sånn, så kom Miley Cyrus løpende, og bare sånn... slengte seg rundt ryggen min og hang bakpå, liksom. Som om vi hadde kjent hverandre I 50 år. Yes. Og det liksom de der kostymene fra norsk film. Ja. Et ekorn og en bjørn, eller hva det egentlig. Ja. Det artig å se for seg det lille bildet av deg med... Nei, sorry. Miley Cyrus på ryggen, med revkostyme. Jeg gråter meg I søvn hver kveld. Ja, da har du opplevd det, og det noe vi selvfølgelig alle drømmer om på et eller annet tidspunkt I livet, å klese ut og få Hannah Montana på ryggen. Ja. Dere, nå skal vi se på noe som jeg synes såpass artig og charmerende at det ville vært
dumt av meg å ikke vise dere når vi først har dere her, for det altså, 2016 var et år hvor mange av våre kjæreste og kanskje største artister gikk bort, og en av dem jo selvfølgelig vår egen Arnie Skiffle Joe North. Og han en av mange tusen som har gjort interessante coverversjoner av The Fox. Og jeg tenkte vi skulle se en meget sterk versjon her av The Fox. Se på dette. Det vi har gjort nå, det en hyllesang til Elvis. I høyeste grad en hyllested, for de gutta der, de slår alt. Jeg har aldri sett maken etter fantasi. Og så dyktige sangere, de er dyktige sangere også for sikre skyld. Næ-næ-næ-næ-næ-næ-næ. Musa sa til en rev på trikken. Hun vet du har det store. Men se meg hva den reven sa. Oh mamma, oh mamma. Med katten sa mjæve, mjæve, mjæv. Hunden sa offer i off. Musa kalte reven smukken. Hun ville ha det revet. Men si meg hva den reven sa. Oh mamma, oh mamma. Og fuglen sa kvitte, kvitte, kvitt. Men musa pippte, pipp. Dette her vi ikke skjuler. At musa reven ditt. Men si meg hva den reven sa. Oh mamma, oh mamma. Men kua sa mø, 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 og frosken kvakket i kvakk. Men en lesbe i fra stokket, du har en venn som har vill. Da skrek reven, og den. Men da skrek reven alt den kan, sånn går det ikke an. Og så da. Men en lesbe i fra stokket, du har en venn som hun vill. Men da skrek reven alt den kan, sånn går det ikke an. Men hva sier musa? Ding-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Hva sier musa? What are the foxy? Ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Det er ikke mye å si på det der. Nei, det altså... Uavhengig av at jeg har noe med mitt materiale å gjøre, så synes jeg det det gøyeste klippet. Ja, det jo fantastisk versjon. Ja, det helt så gøy. Du, for ikke sånn forferdelig lenge siden, så valgte du å forlate Vestlandshovedstaden Bergen til fordel for Oslo til bergenserne. Store skuffelse, selvfølgelig. Men du, altså, du flyttet jo fra Vestlandet til Vestkanten. Hva vil du si på en måte er hovedskillnadene? Deg imellom? Nei, altså flyttet til Vestkanten var jo litt sånn mot vår vilje, men vår mellomste datter, hun hadde en venninne, hun ville ikke flytte til fra Bergen, men hun Nei. Hadde en venninne som flyttet til Oslo, og da Oslo Vest, så vi fulgte på en måte etter venninnen, så vi kunne ha flyttet til Grønland, vi fulgte etter hun, og da, det jo en spesiell del av byen å bo. Jeg tror nok ikke jeg ville valgt det. Hva er det som er spesielt? Nej, jag siktar ju på liksom såna okej, alla ska ha Marc Jacobs väska på videregående och så när du får barn i den åldern själv så jobbar ju emot så gott man kan, men det är så mig och det är limo till ball och allt det där köra. Det tror jag var helt fint. Vi stoppar alltså. Ja, säkert. Ja. Jag är med sån jag puttar alla de tingen upp i väskan i Har du fått deg mange venner på i ditt nye område? Ja, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Mindre og mindre sosial for hver dag som går. Det er ikke ekstremt viktig når du har barn, at du må bli kjent med foreldrene, sånn at du skjønner at det ikke er kokain på festene, og hva slags folk, hvor er det dere? Altså, sånn, hvem, for å bli kjent med familien, hvem de er, og kontrollere litt der? Et foreldremøte, så vet du hvem som har kokain. Det så ganske lett å kartlegge akkurat det greiene. Vi vil jo veldig gjerne gi deg noe tilbake, Bård, når du er så vennlig og møter opp her. Så vi sendte vår tilkallingsvikar, Morten Ram. Han tilbyr seg da for å lufte, han tilbyr seg å lufte hundene dine. Men selvfølgelig bak enhver god gjerning så skjuler det seg en slu baktanke, for Morten har brukt det her som da en unnskyldning for å ferdes fritt i nabolaget ditt og snakke litt med naboene om hvordan du egentlig er. Vi kan ta en liten titt på det vi. Takk for at du passer hunder da, det er veldig fint. Ja, altså det er en fin måte å se hvordan du har det i hverdagen på, altså gå rundt og bare være litt bored ja. En dag og lufte bikkjene dine. Snakke med naboer, bli kjent med nærmiljøet, hvordan du har det i hverdagen. Hvis du skal være båd, så snakker jeg så veldig mye med naboene. Nei, men jeg skal på en måte finne ut hvordan du har din hverdag. Ja, men hverdagen min er ikke så nødvendigvis å gå og snakke så mye med naboene, hvis jeg skal være dønn ærlig. Ikke plage naboene.
Nej, det ska jag självklart inte. Alltså det ska bara vara hyggligt. Så kan sätta dig tillbaka på mig. I dålig lys. God tur då. Kom, yes. Kom med Morten. Kom då. Ja, kom med mannen. Det var lite deilig å bli lyftet for en gangs skyld. Hei, hei, Morten. Pernille. Det ofte du leverer post her? Har du møtt disse to rakkerne her? De to vil spise hunden min. Ja, det gjør det. Ja, ja, ja. Prøver å bli litt mer kjent med Bård Ylvis som bor der. Hallo, hallo. Hei, hei. Hei, hei. Hei. Gjertrud heter jeg. Jeg heter Morten. Hyggelig. Hyggelig. Ja, kjenner du de bikkene her, eller? Ja, det er vel de som bor borte i det hvite store huset. Det er Bård Ylvis, sant da? Ja. Bård Ylvis-saker. Kjenner du han, eller? Nei, det gjør jeg absolutt ikke. Gjør ikke det? Nei. Du har aldri pratet med han? Nei, jeg har egentlig ikke det. Hvor lenge har du bodd ved siden av han? Halvannet år, cirka. Halvannet år? Ja. Rett over hekken? Ja. Dere utvekslet ett ord med han? Ikke på hils engang. Det er ikke det? Jeg vet jo hvem han er, men ikke noe mer enn det. Du bor jo 25 meter fra huset han, så du har aldri pratet med han, eller? Nei. Ja, jeg vil tro han har sagt hei til meg kanskje to ganger. To ganger? Ja. Og hvor mange ganger har du sett han? Åh, det er mange. Det er mange ganger, ja. Ja, Naboene, synes jeg, bør man ta seg tid til å liksom ta en liten prat med. Ja, men jeg sier ikke at han ikke gjorde det, men han... Han har ikke gjort det. Han aldri, og han har ikke gjort det. Han har ikke gjort det, ikke sant? Det har aldri skjedd. Nei. Han har aldri tatt kontakt. Nei. Med naboene sine. Nei. Nei. Og så når jeg først ser ham, så er det litt sånn... Få blikket vekk et annet sted, liksom bare late som han driver med noe annet, kanskje. Ja, han virker veldig opptatt. Han gjør det? Ja. Han virker veldig opptatt? Han virker veldig... Eller tror du han later som han er opptatt med noe, for å slippe å prate med naboene sine? Tror du hvis jeg hadde spurt han om hvem du er, hva du heter, tror du han hadde husket navnet ditt? Nei. Han vet ikke hvem det er. Nei, han har ikke peiling. Nei. Ble du skuffet? Ble litt sånn, er dette alt, ja, på en måte? Og egentlig har jeg vært veldig mye i det huset, for du de som det, ja, bodde der før, de var veldig gode venner av oss. De var det, ja. Ja, så det er liksom litt sånn rart at det er at han har, andre mennesker som er der. Veldig, veldig rart. Den, ja, den kan jeg forstå. Og så liksom bor noen hyggelige mennesker der, som man har god kontakt med. Og så flytter hun noen iskalde kjendiser som ikke vil ha kontakt med noen. Har du hatt hagefest der, eller gatefest? Nei, det har vi ikke hatt de siste årene, men vi hadde det mye før. Det hadde vi mye før, ja. Det, hadde det ble slutt når Bård flyttet inn. Har noen fått en klem av Bård? Nei. Men, okay. Det har jeg absolutt aldri. Ikke. Aldri. Ikke nærheten engang. Så få en liten klem av meg i dag. Tusen takk. Mm. Ja. Kjempehyggelig. Sånn er jeg som menneske. Ja, kanskje du skal flytte inn og bli nabo? Jeg burde i hvert fall gjort det. Da hadde vi fått det litt mer hyggelig og artig rundt i nærmiljøet her. Ja. Ja. Nei, kanskje du har tatt opp de gatefestene igjen også? For eksempel. Ja. Veldig gjerne velkommen. Ja, hva er din første respons? Nei, jeg kommer ikke noe godt ut av dette. Men... Hvorfor hilser du ikke da? Det er bare en av de jeg har sett før. De andre har jeg ikke sett før. Hvem er det som? Men de har sett deg. Jeg har sett han med sjefen. Han er veldig hyggelig, han, altså. Ja. Men nei, hvis jeg skal analysere det, tror jeg... Jeg ser jo mye ned, fordi at jeg føler jo egentlig at jeg er liksom påtrengende. Jeg vil egentlig at folk skal slippe meg. Åja? Jeg svinger fort inn, og så... Men er ikke noen selvforakt? Nei, for det er det ikke. Nei, jeg vet ikke. Nei, altså, har jeg jo ikke lyst til... Du har ikke lyst til å prate med den. Nei, Vegard er mye flinkere. Han er sånn som snakker med postkassen og sånne ting. Men jeg tror siden du er kjent, og hva for så kjent som du er, du er til og med verdensstjerne. Du er liksom... Selv om du holder revekostymer. Ja, fantastisk. Og du har fått til, Bård. Ja, og da, ikke sant, da snakker folk om meg. Hvis ikke du hilser på naboene, så snakker de... Det er mye, du har så mye å tjene på. Hvis jeg kan være litt sånn konsulent her nå, jeg er ikke konsulent, men jeg kan godt være det. Kan bli det. Si hei. Ja. Da kommer de til å tenke, han er Bård, eller Vegard, i Ylvis. Han er så koselig, naboen min. Kommer alltid med en pølse, han har alltid smil på lur. Det er dritviktig. I begynnelsen så hadde jeg en sånn ambisjon med at jeg skulle gå og ringe rundt og liksom si hei til alle. Men jeg vet ikke. Jeg tenker vel kanskje at... Hvorfor ombestemte du det? Nei, jeg tenkte at kanskje de ikke hadde så jævlig behov for at jeg skulle ringe på og liksom... Hei, jeg er naboen din. Ok. Men nå blir det andre boder, selvfølgelig. Jeg har nå nylig skjønt at den veien min er en blindvei. Så de som går forbi, de bor jo der nede. Jeg kommer ikke hilse på alle som går forbi. Jeg trodde det var en gjennomfarts... Det kan bli svaret. Og apropos det... Dette var jo veldig nyttig for meg. Nå vet jeg jo at disse er naboene mine. Det har jeg jo ikke visst før. Men Ylvis, Bård, som jeg kjenner deg som. Ja. Du har jo opptrådt sammen med broren din, bestevennen din, Vegard, i alle år. Dere har vært veldig sånn tett knyttet til hverandre. Såpass at noen sliter litt med å skille dere fra hverandre, rett og slett. Gunnhild for eksempel sliter jo veldig, som vi har vært inne på. Men selv om mange sliter med det, så da vi snakket med Vegard, så mener han allikevel at det er en forskjell mellom dere to, som vi har vært litt inne på, som er veldig sånn betydelig, som gjør at dere blir to helt vidt forskjellige individer. Kan du gjette hva det er for noe?
Nei, det han som har sagt det da, så det må ja. Noe som positivt med han. ja. Nei, jeg kan jo gjette at det har noe med gjenkjenning av navnet å gjøre, og siden det han som har kommet opp med denne ideen, så er vel han kanskje bedre å kjenne igjen navnet enn meg da. Ja, jeg skal ikke avsløre om det er det som er svaret, for vi kan få inn Vegard Ylvisåker inn i dette rommet her nå, og da kan dere to få lov til å bare forlate oss, så kan vi få Vegard inn. Nei, nei! Jeg går bare der borte. Veldig lang vei å gå for å komme ja. Inn i studio. Hei. Hei. Hei, Vegard. Velkommen til. Takk skal du ha. Hei. Kan du hilse på broren din, Bård? Hei. Skal jeg sitte her da? Du kan sette deg der. Heter du også Urheim? Yes. Det var det jeg lurte på. Ja. Da kan du få lov til å... Nei da. Har du... Hva er det du har planlagt for oss? Nei, jeg har planlagt... det er jo litt... Jeg vet ikke om dere har snakket om det. Du var så langt unna? Hæ? Var du så langt unna? Ja. Jeg er opptatt av andre ting hele tiden. Sånn. Det er stockbroking, masse sånne hobbyer som jeg driver på med hele tiden. Så jeg er ikke opptatt av det Bård driver på med i det hele tatt. Får du være med da? Hæ? Du får jo være med. Ja, det er gøy det. Men hva er forskjellen dere mellom? Forskjellen oss imellom er at Bård er veldig dårlig med navn. Jaha. Det er helt elendig. Ja. Veldig dårlig med navn. Mm. Bare navn, eller er det... Nei, altså jeg tror nok han funker mer på fjes og sånn, at han kjenner igjen folkene han jobber med, men jeg tror ikke han vet hva de heter. Nei. Vet han hvem de er og hvor de er i livet hans, og hvem de er venn til? Og... Ikke hvem de er venn til. Det driter han 100% i. Så du er ikke opptatt av andres relasjoner seg imellom? Nei, jeg vet ikke. Det er du ikke. Er det sånn på slutten av dette programmet, så kommer det sånn opp, da kommer det noe veldig bra om meg? Det, vi nå kan... føler vi er inne i en myr, og vi er på vei enda lenger ned. Ja. den gode gamle Tørnqvist-effekten. Ja. Og satt deg godt ned. Ja. Ja. Nei, så det vi tenkte var jo å lage en liten line-up. Yes. Med folk som du har jobbet med. Veldig bra. Mm. Så vi skal altså få folk inn i studio her, ja. Og så skal vi se om Bård drar kjensel på sine... Gode og da får han liksom den gode følelsen av å stå face to face med noen som han ikke vet navnet på, kanskje. Det er folk som har betydd noe for Bård opp igjennom. Åh, betydd masse. Ja. Dette blir en fin dag. Det blir spennende. Ja, men så fint. Skal vi bare fise igjen? Skal vi bare kjøre igjen? Ja. Ja, da kjører vi exhibit nummer én. Hva i helvete er dette for noe greier? Takk for sist. Takk for sist. Åh, hyggelig. Ja, hvem er det vi har her, Bård? Nei, det aner jeg ikke. Er det sant? Det er... Ingenting? No. Du drar ikke kjensel på ansiktet? Jeg drar ikke helt kjensel på... Jo, jeg drar kjensel på ansiktet, men i hvilken sammenheng, det er jo... Det vet jeg ikke. Ja. Tenk jobb. Det er ofte... Ja, jeg tenker jo ikke at det er et privat fyr, dette her, som sitter foran meg. Beklager at jeg behandler det som et kjøttstykke. Nei, det går bra, det. For du er ikke kameraoperatør? Nei, ikke det. Dette er jo bare viljetting. Nå sier du bare... Ja, nei, vet du hva? Jeg kjenner deg ikke igjen. Jeg kjenner ansiktet ditt, men jeg vet ikke hva du heter. Jeg kjenner igjen deg, da. Ja, det er veldig hyggelig. Ja, det er hyggelig. Alt er godt å vite. Ja. Men hva heter du? Et navn vi må nesten ha et... Kan ikke bare... Andreas. Nei, det er det ikke. Det er ikke Andreas. Jeg burde gjette Mohammed. Det er jo det mest vanlige. William er årets mest populære. Ja, ja. William. Eller noe, da. Nei, jeg vet ikke. Nei, skal jeg si... Du kan godt avsløre hva det heter. Si hva heter det. Ser ut som en Thomas. Ja, jeg er litt unna, men Ole Kristian. Ole Kristian. Ja. Det kanskje hjelper deg til å sette litt mer... Hva driver du med? Jeg har vært grafikkoperatør på... Nei, du sitter med Torstein, du. Det gjør jeg. Ja. Så du drar kjensel på hans kollega? Og hvor lenge? Siste tre årene. Siste tre årene. De siste tre årene? Ja. Ja. Det, for jeg hører sånn, inni den pluggen som jeg har i øra til, så hører jeg sånn, Ole Kristian, hvor faen blir du av bildene? Eller, det er meg. Det. Du har gode minner med Ole Kristian, da. Ja, we go way back. Du fikk bildene, da? Jeg fikk bildene, ja visst. Nei, det beklager jeg. Men, ja. Det er ikke så... Vi kan ikke gi alt en strykkarakter på... Nei, det var en galant stryk. Men det var kanskje litt sånn ubehagelig akkurat nå, men samtidig, nå kommer jeg til å huske deg til jeg dør. Det er veldig hyggelig, da. Da tror jeg vi sier tusen takk for at du kunne komme hit, Kristian. Takk skal du ha. Tar jeg den igjen? Jeg kan ta mikrofonen, for jeg sitter jo nærmere de som kommer inn. Det blir på en sånn stafettpinn. Da mister jeg på en måte min makt. Men... Nei, den har du. Den ligger i barten. Vær så god, neste!
Her har vi en... Oi, der! Den ikke så dum. Puff, antar jeg. Vær så god. Hvem det vi har her, Bård? Dette vår grafiske mann. Det helt korrekt. En av to tvillinger. Det også helt korrekt. Men, han vet hva heter denne ene av tvillingen? Nei, jeg er fristen å gå ned som Kristiangaten. Det ikke en riktig gata å gå ned. Nei, det det ikke. Det var en annen fyr som het Kristian der. Oh. Ja, men da kom jeg godt ut med det likevel. Han har jobbet veldig mye med i 10 år. Nei, for å få bokstavene. T. T? Ja. Er du helt sikker på det? Ja. Blir det nå bare ren gjetting på navnet på T? Det jo litt trist da. Ja, og ikke der engang kommer jeg. Jeg kommer ikke på ett navn på T. Kommer vi til noe svar? Tobias. Ja, nå du inne på noe. Nå er det riktig. Nå har du vel egentlig... Nei, det ikke riktig. Men nå har du de to første bokstavene riktig. Men nå tror jeg vi kan si hele navnet. Kan... Han har vel bommet nå, ikke? Ja, det ikke så holder vi på, liksom. Ja, sånn. Tommy! Det helt... Der kom han! Fantastisk! Ja, det bra. Da får vi si tusen takk til deg, Tommy. Hyggelig å se deg igjen. Veldig hyggelig at du kunne stille opp. Tror det eller ei. Men kanskje vi skal få inn... Tvillingen? Ja, vi får inn... Neste mann. Får inn neste mann. Vær så god. Ah, dette var lett. Dette er Emilie Øyen Fretland. Det Emilie Øyen Fretland. Fretland, ja. Det stemmer. Og du har med finten. Deg noen. Finten er ungen. Men vet du hva? Jeg husker til og med det. Nei, gjør det. Først er det en jente, for andre heter hun Ella. Nei, er det sant? Ja. Bård, du viser deg jo fra en side nå som dypt empatisk. Ja, og det vet du hva? Det bare ren flaks at jeg husker det. Fordi at du var nettopp på kontoret vårt, og da hadde vi en voldsom snakk om det. Og da husker jeg tenkte veldig sånn over det navnet, for jeg synes det et litt gammelt navn for en ung baby. Ja. Men sånn vil det jo alltid være, for alle gamle folk har jo vært unge en gang. Ja, men jeg tenker Emma høres kanskje litt yngre ut. Ja, det gjør det. Og så kan du liksom kalle henne Emma. Kan du få henne til å være stille? Ja. Vi skal ikke la det trekke ut for mye. Vi får si tusen takk til Emilie og Ella som... Takk for at du stilte opp og kom ned med unge. Jo, bare hyggelig. Ha det bra. Ha det bra, Ella. Du viser seg å være litt av en type. Ja, litt av en navnesmed. Navnesmed av rang. Men skal ikke vi bare knuse og gå med neste mann da? Skal vi få neste deltaker? Neste deltaker! Se her, vet du. Nå begynner det å bli tricky, ser du. Se her. Bra, bra. Takk for sist. Det var hyggelig, ja. Hvem det for en røver? Jeg har ikke peiling. Kan du si liksom kort om hva dere har gjort sammen? Hvilke... Nei, jeg blir hard med å si det. Du kan godt si det. I kveld med Elvis igjen. Ja. Kameraoperatør? Nei. Du nærmer deg. Du i det landet. Ja. Det er veldig så mørkt bak der med kameran. Du ser liksom kameran, men den bak der er veldig mørkt. Men navn var vel egentlig det vi skulle... Aner ikke. Aner ikke. Nei. Er det kan du gi noen forbokstaver? C? Ja, sant. Mm. Det kan være alt. Det kan være alt mulig. Mm. Veldig sjeldent at det Kurt med C. Sandreas. Er det Charlie? Nei, du innspurt på de i alle fall to første bokstavene. Kjell Arne. Ja, det kunne vært noe. Vi gir han en litt sånn frisk start med de første store bokstavene. Nei, og så noe helt friskt og nytt. Kjøkk. Er det kjøkk? Det skal jeg prøve. Her kommer kjøkk fra medietek. Gode gamle kjøkk fra medietek. Medietek. Nei, du får kanskje avsløre hva du heter. Kristian. Kristian. Ja, nesten det. Ja, det var nesten. Men hvor lenge har du jobbet med kjøkk? Med kjøkk. Nei, det går vel kanskje 4-5 år tilbake da. Ja. Det er såpass, ja. Ja, ja. Jeg har på tide å ta en pils. Det er mye ble det nå. Ja. Men du virker jo veldig hyggelig da. Jeg håper det. Hva synes du om meg? Det ser litt skremt ut. Ja. Men Kristian, jeg tror vi sier tusen takk for at du var så raus og stilte opp her i denne uhøytidlige lille konkurransen. Kan du komme deg ut? Takk for meg. Kameran, der du hører hjemme. Der kan du få mikrofonen. Takk, takk. Vegard, da sier jeg tusen takk for at du kunne komme hit til oss. Det var bare hyggelig. Da skal du få lov til å dra. Hvor skal du nå? Nå skal jeg på McDonald's. Det gjør jeg alltid sånn. Åh, deilig. God tur på det. Tusen takk. Get a room. Tusen takk for at du kunne komme hit. Så kan vi få inn våre to elskede sidekicks igjen, Gunnil og Nils. Slå dere ned. Ja, hva skal vi si? Det jo...
det kunne gå vært, det kunne vært enda verre. Ja, det kunne det. Det var ikke... Jeg ble positivt overrasket. Ja, du, for du ble det. Det kunne vært bedre også. Det kunne vært mye bedre. Ja. Men dere, vi er nødt til å runde av dette her heseblesende elleville og akk så imponerende showet som har vært senere med Tørnqvist. Tusen takk for at dere kunne komme. Takk for det. Veldig hyggelig. Og lykke til med prosjektet her. Tusen takk. Dette prosjektet skal rulle og gå i årevis, for dette, det har brukt mange hundre kroner bare på dette her. Så vi håper at vi kan få brukt det lenger. Neste uke så kommer farmen kjendis Jarl Goli for å snakke om økser. Det gleder vi oss veldig til. Så da gjenstår det egentlig bare for oss å si tusen takk og spille Tirna Noir. Så da må vi få inn en gitar, så jeg kan få dratt noen ganske fleskete og fine akkorder. Takk skal du ha, så bare fiser vi i gang. Okay. Det er svart november, havet knuser mot strand. En forliste drøm i et sommergrønt land. Men jeg husker enda vakre Marimaki langt vest i Tirna Noir. Norvegska televisija.